Det er for barn. Kom igjen og lek litt med pinnen, dere. Nei, Gandalf! Se, hva er det Cash driver med, Gandalf? Hva er det Cash driver med? Vi ser om vi får med hestene i bakgrunnen. Nå kommer den igjen. Vi er litt mer vi, Cash. Ja, det er ikke noe interessant med andre når Cash er her. Ja, dette var kjedelig, Gandalf. Ja.